I det jeg startet på denne anmeldelsen, så hadde jeg ingen anelse om hva Snackworld var for noe. Jeg hørte bare at det var en dungeon crawling RPG, litt i samme gate som Diablo, og det var nok for meg. I Snackworld så spiller du som en eventyrer slash dungeon crawler, og jobben din er å dra til farlige steder, knerte skumle monstre, og få tak i that sweet loot slash booty. Dette er kanskje en smule oversimplifisert da, for det finnes en haug av forskjellige våpen, klær, items, og ikke minst dungeons og veldig, veldig mange monstre. Men i bunn og grunn så er gameplay-loopen få bedre utstyr og drep større ting. Når du starter opp Snackworld for første gang, så blir du møtt av noe som ser utrolig koselig ut. Vi spiller nå i en charmerende verden med flotte farger og veldig mye personlighet, der hvor nesten hvert eneste navn er et ordspill eller et artig pønn. Flere av karakterene er også klare over at de befinner seg i en RPG, så her får den fjerde veggen ordentlig juling, og jeg koser meg skikkelig, for dette her er min type humor. This isn't a game. Så det hele ser utrolig koselig ut, men selv om Snackworld sin aldersgrense er satt på 7 år, så føles det litt feil å si at det er et spill for barn. Altså, gameplay er veldig enkelt å sette seg inn i, og hvis jeg skal finne en enkel sammenligning, så minner det meg en god del om The Legend of Zelda Link's Awakening, bare at hvert våpen har et heavy og special attack, og at i stedet for å hoppe, så kan du rulle. Historien er også lett å følge, siden det ikke er så mye annet. Kongen spør om du kan hjelpe henne med et eller annet, og hvert kapittel så sender han deg til et nytt sted. Jo, det er en liten sammenhengende historie her, men hovedfokuset, det er å dra til dungeons og få loot. Så for det meste, så ja, jeg skjønner hvorfor grensa er satt til 7 år. Men det er helt til karakterene begynner å prate. Jeg trodde først at det bare var jeg som tenkte skikkelig koffert den dagen, men når jeg ser gjennom opptaket på nytt igjen, så er det merkelig at jeg ikke la merke til det tidligere. For dette spillet er downright grisete. Det er så mange sexual innuendos og dirty jokes, og det var opp til flere ganger hvor de ikke engang prøvde å skjule det. Pappa Nick? Ja, hva er det for noe? Sønn Nick. Hva er en fotfetisj for noe? Vel, sønn, når noen liker føtter veldig godt, så tar de en telefon til storken. Nå skal det sies at Snackworld ble først lansert i Japan, så det kan jo hende at det her er et godt gammeldags kulturkrasj, og kidsa er litt mer voksne der borte. Men selv om det kanskje er litt upassende her, så kan jeg jo ikke si at det ikke er morsomt. Og på godt og vondt, så skaper det også noen veldig interessante karakterer, som du vanligvis ikke finner i RPG-sjangeren. Men mesteparten av tiden din kommer til å bli brukt på oppdrag, som kan være alt fra gå hit, hent den tingen, drep den tingen, eller utforsk det området. Du kan også spille sammen med opp til 3 andre spillere, enten lokalt eller over nettet. Men jeg likte å spille offline fordi da fikk jeg hjelp av Snacks. Snacks er lagkamerater som blir med deg ut på eventyr, så selv om du ikke har tenkt å spille online, så er det fortsatt mulig å få hjelp. Noen fiender kan til og med bli rekruttert og brukt som Snacks. Men la oss snakke litt om loot, for det er jo derfor du spiller Snackworld, og i Snackworld så er det mye loot. Jeg er kjempeglad i å lage en karakter og se at han eller hun blir sterkere og får bedre utstyr. Men i Snackworld så handler det bare om å få bedre utstyr. Du går av og til opp i level og kan bruke poeng på diverse bonuser, men som regel så består progresjonen av nye våpen og klær. Enten så kan du finne det, eller så kan du kjøpe det, eller så kan du lage det. Og som andre dungeon crawlers, så er det viktig å ha riktig utstyr til riktig tid. Men jeg kunne ønske at det var mulig å variere litt mer på karakteren sin progresjon, som for eksempel et skilltre eller et form for klassesystem, slik at det ikke bare handlet om å finne de beste våpna. Men jeg synes fortsatt det er gøy å dra til dungeons og jakte på bedre utstyr, og det er aldri det samme hver gang, siden designet til hver dungeon er randomized. Men det er en side med Snackworld sitt gameplay som jeg virkelig ikke liker. Og hvis du er glad i dungeon crawlers, så kan det her være en make or break situasjon. For i Snackworld så kan du ha med deg opp til 6 forskjellige våpen, og det er 2 viktige grunner til det. Den første er at hvert våpen kan bare brukes så og så mange ganger, før det må lades opp igjen. Mens den andre grunnen til at du trenger flere våpen, er fordi Snackworld har utrolig god fiendevariasjon, og bestemte våpen er bare effektive mot bestemte fiender. Og det er det her jeg har problemer med.
Jeg har vanligvis ikke noe imot at ulike fiender har ulike styrker og svakheter. Altså, jeg liker jo Pokémon liksom. Men i Snack World så ikke noe midt imellom. Så hvis for eksempel våpen ditt da, ikke supereffektivt mot spøkelser, så det ikke noen vits å bruke da, for forskjellen på skaden for stor. På starten så det ikke et så stort problem, men jo lenger du kommer ut i spillet, jo viktigere blir det å ha riktig våpen. Og det har ødelagt en del av loot-magien for meg. Plutselig så finner jeg et skikkelig sjelden sverd, men jeg føler ikke så mye som jeg burde, fordi jeg vet at det sverdet bare effektivt mot 2-3 forskjellige typer fiender. Heldigvis så kan du fort og enkelt bytte til et bedre våpen, så det går aldri utover tempoet. Men jeg får aldri den følelsen som sier, dæven døtte, nå fikk jeg tak i drømmevåpnet mitt. Og hvis det mangler i et spill som Snack World, så det for meg et stort minus. Snack World har mye av det som jeg ser etter i en god dungeon crawler. Og med sin flotte personlighet, så det som å spille i en verden fra Link's Awakening, der hvor store deler av humoren ikke egnet for unger. Men selv om det gøy å dra på eventyr, og utforske høye fjell, dype skoger og mørke grotter, så jeg personlig ikke glad i hvordan spillet håndterer fiendevariasjon og våpen. Det alltid stas å finne bedre loot, og jeg hadde ikke investert i nærheten så mange timer hvis det ikke var det. Men det ikke så tilfredsstillende som det kunne ha vært, og det ødela en stor og viktig del av opplevelsen. Men det i hvert fall det jeg syns, og jeg føler meg utrolig streng siden jeg ble veldig glad i Snack World sin verden. Så jeg velger å gi det en 6 av 10. Og denne gangen så går en ekstra stor takk til backeren Tom Eric Rung. Vi setter pris på støtten, Mr. Rung. Og hvis du noen gang skal ned i en dungeon for loot, så skal du få låne min beste snacks. Pappa Nick? Hva det for noe? Nick Junior? Hva det for noe? Nick 2? Hva det for noe? Mini Nick? Hva det for noe? Mini meg? Hva det for noe? Fortids Nick? Hva det for noe? Fremtids Nick? Hvis kloning blir en greie? Hva det for noe? Noob? Hva det for noe? Nick Polion? Faen meg, den slem, det kan jeg ikke si. Hva det for noe? Niklas? Hva det for noe? Nicky Mon? Boom!